Hei, velkommen til Lesbien Takas. Automania. Yes, er du glad i biler? Ok. Er du ikke glad i biler? Ok. Og jeg er ikke så veldig farlig egentlig, for det. Spillet her handler ikke om bilkjøring, men det handler om å lage biler. Og det er viktig å lage de riktige bilene til riktig tid. For markedet endrer seg jo hele tiden. Sånn, nå er det plutselig veldig populært å ikke ha miljøskadelige biler. Årsaken, årsaken. Ja, jeg vet. Så, vi sjekker ut det her, hvor du skal produsere de beste bilene til den beste tiden. Dette er da et norsk spill av Christian Østby og Kenneth Minde. Ok, grafikken ser veldig enkel ut, så er dette et barnespill, eller et veldig enkelt spill for familien? Det finner vi ut da. Hello! Automania. Så, hvis du er glad i biler eller ikke, så er dette et spill om biler. Men, det er litt annerledes enn det også. Du skal faktisk bygge bilene, ikke kjøre de eller noen ting. Det du trenger å vite, det er at de symbolene du har på fabrikken din stemmer med symbolene i de markedene som finnes. Så du har det amerikanske markedet, og du har det asiatiske markedet. Og de er ganske forskjellige, men egentlig ikke. Ok, her på midten så ser du da hele menyen. Dette er menyen hvor du kan sette ut en arbeider. Sånn. Betaler du 3 penger som står her, og da bygger du en superbil med en gang. Du bare tar inn de brikkene som tilhører kolonnen, og legger i fabrikken din. Og så får du bygd superbilen som du har betalt for. Det er så enkelt å lage bil i det spillet her. Og det er det det handler om. Men, hvis du ser på markedet her, så er det litt forskjellige krav. For eksempel, i det asiatiske markedet, så vil de nå ha plass til mye bagasje. Og i tillegg så skal det være miljøvennlig. Og til slutt, så ønsker de å ha raske biler. Akkurat nå er den raskeste bilen det mest etterspurte. Så hvis du bygger en rask bil nå, så vil du få 4 stjerner utifra det. Og stjernerne vil da kunne shippes på de skipene som tilhører det markedet. Ok, så da vil jeg ha lyst til å ha en rask bil. Jeg bygger en superbil. Der, 3 penger. Da kjøper jeg en sånn superrask en, og legger den i dette rullebåndet her. Og du ser, på brettet så har vi da 3 forskjellige rullebånd, og de går litt forskjellige. Den helt til venstre går gjennom 3 punkter. Den i midten går bare rett gjennom de 2 punkter. Og den siste går gjennom 4 punkter. Da legger jeg den brikken min som jeg kjøpte på et av de punktene her, 6 punktene. Men akkurat nå så bygde jeg en superbil, så da vil jeg selvfølgelig legge den brikken på superbil-punktet. Så jeg har lyst til å legge den der, mellom superbilen og den enkle bilen. Ok, da produserer jeg meg en gang en superbil, så du kan følge båndet sånn. Bort hit, blir rask, og stjerner. Så den raske gir meg 4 stjerner, og disse stjerner her gir meg 2 stjerner. Så da har jeg fått opp i 6 stjerner. Det setter meg da på dette skipet her, som gir meg 1 CS-poeng i tillegg. Og neste mann som kommer må da, for 6 poeng, må da gå lavere, eller de kan kjøpe stjerner med arbeidere for å gå høyere. Den som er høyest oppe på poengene kan selge først til markedet, og få belønningen deretter. Det er bare 1 salg til hvert rom per runde. Og etter 4 runder så er spillet ferdig. Det er så enkelt. Du bygger stort sett biler hele tiden. Du oppgraderer hele tiden fabrikken din med nye moduler, og du kan også oppgradere bilene dine med sånn gule tokens, som alltid er en stjerne på den type bilen. Og det er det. I tillegg så kan du oppgradere staff, altså personalet ditt, staben, med de grønne brikkene, og legge de som kontorarbeidere, og da vil de alltid gi deg noe ekstra. For eksempel her så vil du få en ekstra bil, eller vi kunne selge en ekstra bil når du passer. Og det har litt å si når du passer også, for da kan du få enten selge x antall biler, du kan få nye moduler til fabrikken, eller et nytt kort som er sånn hemmelige eller skjulte bonuser, som du kan løse underveis med å få ekstra CS-poeng. Og selv om spillet er veldig enkelt å forklare, så er det veldig mye taktikkeri å gå. Fordi disse arbeiderne dine, det er de som på en måte er hovedessensen i spillet. Du setter en arbeider der hvor du vil gå, men hvis noen har lyst til å gå der du står nå, så må de ha en ekstra arbeider. En mer enn det du hadde, og du får tilbake dine arbeider. Hvis du ikke får tilbake arbeideren din, så har du lite å gjøre. Så du må prøve å sette deg i veien for andre, sånn at de ønsker å pushe deg ut. Hvis du kun tar de dyreste valgene, der hvor det ikke er noe interesse akkurat nå, så vil du ikke få tilbake arbeideren din, og du vil få lite å gjøre. Men hvis du får det tilbake, så er det veldig bra. Så hvis du har lyst til å gjøre den samme action igjen, så må du dytte med 3 meeples for å ta vekk de 2 meeples, og så videre og så videre. Og vi dytter ut hverandre hele tiden, helt til alle sier pass, og da velger du hvor tidlig du vil passe.
Jeg ønsker å ha selge mange biler en runde her, eller jeg ønsker å ha en ny modul når jeg sier pass, eller jeg ønsker å gå først til neste runde. Sånne valg som viktige. Og du kan selvfølgelig få nye arbeidere, du kan få nye penger, og penger ikke lett å få tak i, med mindre du går inn for det. Og du kan få rabatt på å bygge biler. Alt kommer liksom til det firkante rommet her, og markedet, og det henger veldig godt sammen alt sammen, og det blir skikkelig slemt av og til, og veldig taktiske tider. Og til slutt så liksom skikkelig, hvem skal, hvilken plass skal jeg gå til nå, og har jeg råd til å gjøre det og gjøre det, vil jeg få sjansen til ditt med natten sånn nå. Og i slutten av runden, når alt det jeg har gjort, så er det den som har minst poeng som får bestemme det fremtidige markedet. Så hvis jeg har masse fart hos meg og ligger bakerst, så setter jeg selvfølgelig fart inn der, men da må jeg også ta med meg rattet der. Så jeg må velge liksom det ene eller det andre, jeg kan ikke mixe og matche. Så det er veldig mye interessante valg i spillet her. Jeg synes det er virkelig sånn hjernebryn da, faktisk. Selv når du kommer i endgamen hvor du virkelig må poengoptimalisere og kikke mye på dine motstandere. Hva har de av brikker, og hva trenger du av brikker og sånt. Så det er skikkelig et ordentlig kult spill, rett og slett. Det er så mye valg her. Det eneste jeg liker minst med spillet er vel egentlig grafikken. Ja, jeg synes grafikken er veldig klar. Det er ikke noe tvil om hva de forskjellige brikkene gjør, men jeg synes den er litt baselig, rett og slett. Jeg synes det ser ut som det er et enkelt familiespill. Så det er litt vanskelig å få det på bordet. Sånn, ja, det spillet her handler om å lage biler. Så ser jeg liksom på brikkene, så... Ja, ok. Har vi noe annet? Ja, det er jo ikke et spill i sin... Det er mekanismen sin feil, men det er liksom en svakhet med spillet, synes jeg, at det ikke er... Det ser ikke så voksent ut som jeg føler at spillet spilles. Så hvis du klarer å se forbi den grafikken, så er det veldig mye å hente her, altså. Jeg synes dette er et av hans Christian Østbys og Kenneth Mindes beste design hittil, Anton Escape, som jeg liker veldig godt. Men her er det i hvert fall veldig mye kjøpt på beina. Så Automania, to tommler opp, uten problem. Og ja, det er rett og slett bare å... Du må virkelig få spilt det her, jeg synes det. Ok, takk for at du så på. Jeg håper å se deg i neste episode av Brettspill med Takas.